Velkommen til Maskesøndag. I dag har jeg tenkt å teste Pure & Care Bubble Mask. Og det er rett og slett en maske som begynner å boble når den reagerer med oksygen. Boblende leiremasker var veldig populære for et par år siden. Like plutselig som de ble i vinden, ble de borte fra sosiale medier. I dag tester jeg en type fra det danske rimelige merket Pure & Care, som du får kjøpt hos Normal. Sånn er den når du smører den på, så det blir spennende å se hvordan den er når den begynner å boble. Masken hevder å rengjøre fet hud og revitalisere tørr hud. Den er enkel å påføre og kjennes kald på huden. Masken inneholder mentol, som kan virke litt irriterende på huden dersom du har problemer med rødhet, kviser eller at du har en veldig sensitiv hud. Det er mentolen som skaper denne kjølende effekten på huden. Og merk deg, det er tykkelsen på masken som bestemmer hvor mye bobler det skal bli. Jo tjukkere, jo mer bobler. Da er maska på, og så er det bare å vente. Det står her at etter ca. 5 minutter så skal masken være bobla opp. Så er det bare å vente. Og shit, jeg begynner allerede å kjenne at det skjer et eller annet. Det driver og tingler i huden. Det kiler skikkelig. Jeg har lyst til å bare klø. Nå kiler det så fælt i ansiktet at jeg vet nesten ikke hva jeg skal gjøre. Det er vanskelig å ikke klø seg. Så jeg får bare sette meg på hendene mine og prøve å holde ut. Man kan begynne å allerede nå se at det er noen bobler. Har kommet noen litt her og der. Nå har det gått ca. 5 minutter. Og det har sluttet å kile så mye som det gjorde, selv om jeg kjenner at det fortsatt bobler litt på huden. Da skal man ta vann og så massere. Der ble alle boblene drøpt. Jeg ble litt skuffet. Jeg trodde det skulle bli mye mer bobler. Hele opplevelsen var ikke noe for meg. Det kilte så fælt i huden når det drev å boble. Fortsatt så har jeg lyst til å klø meg. Huden kjennes veldig oljefri og tørr ut, uten at det føles ut som den er dehydrert. Å, det klør fortsatt! Det var veldig ubehagelig å ha maska på. Jeg føler kanskje at en sånn bubble mask er mer en gimmick enn at det faktisk har noe for seg. Det kunne vært mye bedre å bare bruke en helt vanlig leiremaske egentlig, tror jeg. Er dette et produkt jeg vil anbefale? Igjen så må jeg si både ja og nei. Jeg vil anbefale det dersom du aldri har prøvd en bubble mask før og har lyst til å vite hva hele hypen rundt det er. Men jeg vil ikke anbefale det hvis du har tenkt å kose deg og slappe av og ha hjemmespa, hvor du gir huden din litt ekstra kjærlighet. Hvis ikke du liker at huden kiler da. Jeg klarte i hvert fall ikke å slappe av.